Hei! I denne videoen vil jeg gi deg noen praktiske tips om hva du bør tenke på hvis du ønsker å bruke Teams som samhandlingsplattform i din bedrift. Microsoft fortsetter å legge masse ressurser i utvikling av Teams, og vi ser at flere og flere av våre kunder begynner å bruke Teams før de tar i bruk SharePoint. Hvis vi ser på hva som er forskjellen mellom dokumentlagring og samhandling. Når vi snakker om Microsoft 365, er det fortsatt dokumentlagring og dokumenthåndtering som er i fokus. Når kunder går fra en tradisjonell server over til SharePoint og Teams, vil kundene gjerne beholde sin vanlige mappestruktur. Men hvis vi analyserer hva vi bruker tid i løpet av en vanlig arbeidsdag, ser vi kanskje at kun 30% av tiden går til dokumenthåndtering, og 70% av tiden går på kommunikasjon, oppgaver, planlegging av møter og andre ting. Hvorfor er vi så opptatt av gule mapper, men ikke alt det andre vi gjør i hverdagen? Heldigvis er det flere og flere kunder som begynner å se verdien av Teams som samhandlingsplattform. Vi ønsker å planlegge møter og tildele oppgaver til hverandre, kjøre webmøter med opptak og mye mer fra ett sted. Og hvis du som daglig leder ønsker å innføre Teams i din bedrift, husk å tenke prosesser og ikke dokumenter. Hvilke prosesser ønsker du å bruke mindre tid på? Neste ting som du bør tenke på er Teams-struktur. Teams-struktur er ikke det samme som mappestruktur. Et viktig spørsmål som du bør stille deg når du lager Teams-struktur er: hvem skal ha tilgang til informasjon og dokumenter som lagres i kanalene? Svaret på dette spørsmålet hjelper deg å definere om du trenger et nytt team eller en ny kanal i samme team. Gi deg et eksempel. Vi har et team som heter økonomi. I dette teamet har vi tre kanaler: generell, rapporter og skattefunn. Her trenger vi kanskje en kanal til som heter budsjett. Men det viser seg at flere andre avdelinger i bedriften skal ha tilgang til denne kanalen. Flere andre avdelinger skal legge inn dokumenter, tall og vil kunne kommunisere rundt budsjetter. Da er det bedre å lage et eget team som heter budsjett og lage en privat kanal per avdeling i dette teamet. Hadde vi laget en kanal under økonomiteamet, hadde vi måttet jobbe mye mer med sikkerhet rundt kanalene og mappene for å få dette til å fungere optimalt. Når jeg jobber med teamstruktur for våre kunder, bruker jeg en Excel-mal hvor jeg definerer hvem som skal ha tilgang til de forskjellige teamene og kanalene. Jeg definerer om teamene skal være private eller offentlige, om det skal lages private kanaler i de forskjellige teamene. Sikkerhet i Teams. De fleste bedrifter som har tatt i bruk Teams på egen hånd, har ingen Teams policy. Det vil si at det ikke finnes noen regler rundt hvem som får lov til å lage nye Teams, hvilke team som skal kunne deles med eksterne brukere. Ofte har ikke daglig ledere oversikt over hvor mange team som har opprettet i bedriften, hvem som har opprettet disse teamene, og hvem som har tilgang til dokumentene som ligger i de forskjellige teamene. Selv om en bedrift har et avansert sikkerhetsoppsett med tofaktorautentisering og andre ting, kan dokumentene og informasjon komme på avveie hvis det ikke finnes noen Teams-policy i bedriften. Alle kundene som forretningsteamet hos AGS jobber med får hjelp med etablering av Teams-policy. Opprettelse av nye Teams skal skje kun via en godkjenningsprosess, slik at daglige ledere får kontroll på hvilke team som opprettes. Og til slutt gir jeg deg en kjapp oppsummering av hva vi har gått gjennom. Hvis du ønsker å bruke Teams til mer enn bare webmøter, bør du lage en ordentlig teamstruktur i Excel først. Tenk prosess og tilganger når du lager strukturen. Du går over fra tradisjonell mappestruktur til en samhandlingsplattform. Dette vil kreve en del opplæring og endring i mindsetet hos dine ansatte. Lag en liste over alle fordelene Teams vil gi din bedrift, og forklar dine ansatte hvorfor deres hverdag blir mer effektiv. Ikke glem Teams policy og sikkerhet. Ikke alle skal kunne lage nye Teams, og Teams opprettelse skal skje via en godkjenningsprosess. Ta gjerne kontakt med oss hvis du vil ta i bruk Teams på en riktig og sikker måte. Det var alt for i dag. Ses i neste video. Ha det!